Og riktig god fredag. Ja, det helt mørkt utenfor, og det passer jo bra, fordi det jo Black Friday I dag. Det har vel vært en dag hvor jeg tror nesten ikke det ble lyst. Ja, det har vært liksom mørkt hele dagen. Men det har ikke gjort noe, fordi jeg har hygget meg helt enormt. Det du ser bak det som jeg har holdt på å sy I dag. Det en fairytale hoodie, etter mønster fra Made by Rooney. Skal vi se, der, ser du? Det et mønster som både finnes til voksne og til barn. Og jeg har jo laget en sånn fairytale hoodie til meg selv, ja, jeg husker ikke helt hvor lenge det siden, men et års tid eller kanskje. Og det som var litt spesielt med den, det var at jeg valgte et veldig, altså litt artig møbelstoff, som jeg kjøpte på Krestoffer, og det falt Rose pladask for. Så hun spurte om jeg kunne sy en fairytale hoodie til henne også, og det har jeg gjort nå. Det som blitt litt annerledes på hennes, skal vi se om du kan se det, det at jeg faktisk har foret den med et sånt kviltet, sånn litt ja, boblestoffaktig, sånn at den blir litt varmere å ha på nå, når det jo litt vinter her. Så den kanskje forhåpentligvis noe som kan brukes nå I vinter. Ellers så den ganske lik piping. Jeg har lagd, og det, hvis du ikke har meldt deg til og medlem I Facebook-gruppen til syskolen, sy med syskolen, så burde du gjøre det, fordi der inne viser jeg med små videoer hvordan jeg altså, lager disse forskjellige tingene. Så pipingen her, eller tittkanten, paspoalen, der ligger en liten video inne på gruppen, hvor jeg viser hvordan jeg syr den med overlocken blant annet. Jeg viser også hvordan jeg bruker symaskinen og noen spesialføtter. Det en sånn en fot som til paspaler eller piping, som har en sånn liten, et lite spor under, sånn at den her pipingen, den får veldig fin plass til å kjøre under her. Så det ikke noe problem å sy den fast. Så der får du litt tips og triks I små videoer som jeg har laget. Og det har jeg gjort mens jeg da har sydd Roses fairytale hoodie her. Hvis du har lyst til å sy en fairytale hoodie til deg selv eller noen, ja, noen barn, så har jeg faktisk også, fordi jeg har sydd flere enn disse to, jeg har sydd denne også, som jeg synes faktisk ble veldig fin også. Den med også I litt tynnere møbelstoff, men I to farger, så hetten og det som liksom, kan man si, inne I skjørtet, den veldig vid, den faktisk en hel sirkel, den delen her, sånn at den strutter litt ut. Jeg har ganske svag rygg, så jeg har I tillegg, for at den liksom skal få litt ekstra strutt, så ser du, så har jeg laget et par legg I ryggen, og for å forklare hvordan alt dette her fordi I tillegg, og det det også på Roses nå, så det sydd I glidelås med piping eller tittekant inntil. Og alt dette har jeg faktisk laget video av, alt fra hvordan du skal tenke. Så det delt opp I, nå husker jeg ikke om det en 6-7 videoer, hvordan du syr lommene, hvordan du syr I glidelås, hvordan du gjør alle disse små tingene. Og jeg legger ut et link, sånn at hvis du har lyst til å se dette, så får du det her nå også. Men som sagt, de andre små videoene om hvordan jeg har sydd Roses fairytale hoodie, de ligger jo da inne på gruppen Sy med syskolen. De andre, hvis du går ut, så ligger det andre på bloggen også, som jeg linker til. Ja, men
Det så langt jeg har nådd I dag. Mangler bittelite grann på jakka, men jeg håper å krysse fingrene for at den passer og at alt som det skal være. Hun ville veldig gjerne at den skulle sitte ordentlig etter I livet. Nå håper jeg at jeg ikke har sydd den sånn at den blir for liten. Men det får vi se. Jeg krysser fingrene I hvert fall. Så, I have to say hello to my very special cousin in Ireland. Hello Wayne, how are you? han snakker ikke norsk, så jeg må snakke litt engelsk til han. Veldig hyggelig. ja, men jeg tror jeg vil ønske alle sammen en riktig god fredag. Og så hvis du ikke har shoppet deg helt blakk, så får du jo ta og så titte over stoffene dine. Kanskje du har noe som kan brukes allikevel. Og med det så ønsker jeg en god fredag kveld, og så må du ha det riktig godt. Og så ses vi igjen. Hei, hei!